Ja, jeg har ikke sunget på aldri så lang tid, men jeg fikk lyst til å rett og slett prøve noe her. Kan vi se, jeg har ikke testet dette her, og det er bare noen ideer jeg fikk akkurat her jeg sitter nå, skal vi se. And now the coronavirus here, and we all face the final curtain. Nei, den kunne vært skrevet frelsesangen, den sang. Den var for negativ. Jeg har aldri likt Frank Sinatra uansett. Egentlig lett å synge, men husk på at jeg har ikke sunget på alle annet år nå, så jeg er veldig rusten. Jeg håper det ikke blir alt for falsk. Skal vi prøve på en Joe Cocker? Who knows what tomorrow brings in a world full of the virus. All we know is that here and now the Delta mutant is spreading like a California wildfire. The road to cure is long. There are mutants in our way. But we vaccinate lots of people every day. Vaccine lifts you up where you belong, to a normal life and a normal bar. Vaccine lifts you up where you belong, så du kan leve fri som en ørn og blande deg med folk. Eller det var altså ikke forberedt, det var bare noen sånne tanker jeg fikk opp i hovedet mitt akkurat nå. Og som jeg sier, jeg gjør det jo aldri om igjen, så jeg tar ikke dette om igjen. Det får bare være sånn som det er. Ja, dette var noe jeg improviserte helt a cappella i dagens Værblogg på Værblogg-kanalen. Jeg ser at Randvei har funnet den kanalen. Velkommen til Værblogg-kanalen, Randvei. Det betyr at jeg slipper å laste opp sånne mer eller mindre idiotiske videoer som jeg har gjort de to siste dagene, i hvert fall til hovedkanalen min. Så det slipper jeg å gjøre nå. Nei, se på Værbloggen, så Randvei skriver: Værbloggen, hvem trenger kaffebloggen når du har Værbloggen? Takk for den positive kommentaren, Randvei. Kanskje vi til og med kan begynne å bruke dine videoer her i... Ja, det blir jo på VR-bloggen da, ikke her på hovedkanalen. For her kommer det fremover til å bare være gode videoer. Semi-gode videoer på Spania-bloggen, og veldig gode videoer på denne kanalen. Og som daglige videoer, det blir rett og slett på VR-kanalen, så... Tegne et abonnement. Nå skal vi skru opp lyden litt brått, for jeg har ikke muligheten til å gjøre det på en sånn en myk og behagelig måte. Ha en deltafri dag, og vaksinen, it takes you up where you belong. Thank you.
vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost. I think you should get out there and do it too. I even changed one of my songs to fit the occasion. It goes, vaccine, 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 vaccine. I'm begging of you, please don't hesitate. Vaccine, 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 vaccine. 'Cause once you're dead, then that's a bit too late.